Dette jo det mest intense øyeblikk, holdt jeg på å si. Peculiar place to have a party. I 2017 fikk Kodemuseene i Bergen en ny direktør, Petter Snare. Han jo en ivrig kunstsamler og kunstkjøper, så kanskje ikke helt uventet at nå når han begynner i 2018 å sette sitt fottrykk på museet, så det gjennom en satsning på norsk samtidskunst. Og først ut kunstneren Per Barkley. Legg merke til gulvene i fotografiene som dekket med et jevnt og helt perfekt lag av enten vin, vann, blod eller olje. Og som med det lager en helt vill speileeffekt. Vi går inn og ser. And come out the other side where people walk upside down. Tenker du veldig? Hva skjer? Ja, nei, altså, dette jo det mest intense øyeblikk, holdt jeg på å si. Mange forskjellige steder, fra mange forskjellige land, gjennom en periode på nesten 30 år. Så det ikke bare å sette det sammen. Du bruker vin, vann, blod og olje. Så olje jo den væsken jeg har brukt mest. Det gir jo det mest perfekte speilet. Et fascinerende mørkt speil ut av det, som også skaper en veldig dybde. Så jeg ser for meg at mange av disse bygningene vernet. Det var noe som jeg kom på, for å si det sånn, i midten av 80-årene. Et slags alternativt utstillingslokal i Holland. Det ikke var så nøye med hva som foregikk, holdt jeg på å si. Heldigvis da, så vakte det en slags oppmerksomhet, for å si det sånn. Mye publisert i kunstpressen. Etter det ble det mye lettere for meg, i og med at folk skjønte at jeg var seriøs, i og med at jeg hadde mye press å vise til. Jeg hadde i Artforum-ryggen, så ble det mye lettere. Hvem har ryddet opp etter deg? Hvem har vasket? Faktisk, altså, det går lettere enn det man faktisk tror. Det egentlig den enkleste jobben, den verste jobben. For jeg må jo lage et nytt gulv. Det som jeg også synes fascinerende, det jo det at ok, det ser veldig flott ut, og perfekt speil og hele den diskusjonen der. Det jo også sterkt forurensende, det stinker jo, og så det en dobbelthet, tiltrekkende og avstøtende på samme tid. Peculiar place to have a party. Ser du på det litt? Kanskje hele prosessen også som en slags skulptur? Ja, altså det har du helt rett i, for altså jeg ser på meg selv egentlig som skulptør. Det resultatet som viktig for meg, og det også derfor at fotoene så store at jeg vil at du skal nærmest ha en følelse at du kan gå inn i rommene. Det kommer jo fra skulptøren i meg, holdt jeg på å si. And come out the other side where people walk upside down. Hvorfor Per Barkley? Per Barkley har vært en av de viktigste kunstnerne i Norge de siste 30 årene. Ingen har stilt ut så mye internasjonalt som han over en så lang tid. Han var jo en av de aller første kunstnerne, eller faktisk den første norske kunstneren, som viste på forsiden av det viktigste kunstmagasinet Artforum. Per har forblitt viktig, men det viktig å starte et sted hvor vi både kan vise en kunstner som aktiv, men trekke historien med. Vi jo et museum som strekker over hele feltet. Vi et nasjonalt museum, og vi et regionsmuseum og et internasjonalt museum. Så vi skal være til stede på alle scener, også samtidskunstscenen. What a peculiar
a place to have a party.